kanonbordet. Endelig. Det er godt å være tilbake, altså. Si det. Altid hyggelig Danmark. Hvor vi igjen? I Danmark. Ja, vi har ikke helt oversikt hvor vi er. Vi vel på Jylland. Da blir det noe fisk. Nei, ikke noe. Ingenting? Nei, men det kommer. Det kommer, ja. Det er ja. Godt. Du, hvordan fisker du på de her oppdrettsfisker? I øyeblikket så fisker jeg med bombarde, intermediate bombarde. Ja. Og så fisker jeg med ophængerflue. Så jeg fisker med to fluer, to små tanglopper. Ja. En brun, sådan en lille kobberbasse, og så en orange tanglop, og det har virket rigtig fint. Ja. Og fisker med en forfangslængde på godt 4-5 meter. Ja. Er det fordi at de spiser tanglopper, eller er det bare tilfeldig?
tanglopperne, de er ikke så store. Når det er opdrætsfisken, den står i et opdræt, så er den vant til små foderpiller. Mm. Og der er det fint med små tanglopper. De tager dem. De tager dem mere, end de gør med store fluer. De jæger dem ikke på samme måde. Ja. De tager dem bare. Så er det bare at fortsætte egentlig? Ja, til det biter? Det er det. Og så spotte dem. Jeg kan så stå og spotte dem nogle steder, når de kommer i stimer. Og så går de meget i overfladen også. Ja. Så er selvfølgelig fisk på dem der. Men ellers er det meget blændefiskeri. Men vi ved jo, de er her. Ja, vi har jo sett mange som har vært oppe i dag. Ja. Er det spennende? Det er spændende fiskeri. Ja, det må jeg si altså. Så havørredfiskeri er lækkert, men det her det er også meget sjovt. Ja, det er det. Det er det. De fighter godt. Ja, og vi har jo hatt 2 dager uten fisk. Så da var dette her en veldig fin avkobling. Ja, helt sikkert. Ja, det må jeg si. Nei, du får ha knegg og bregg. Jo, takk. Se på den da. Da må jeg si hjertelig takk. Du guidet meg til min første oppdrettsrenbøt på 20 år snart. Ja, det er såpass, ja. Ja, det var gøy altså. Og du måtte lande for meg da. Ja, vi gjorde det halvdelen. Men du gjorde det greit. Ja, Tommy, fornøyd? Veldig fornøyd. Jeg må si, det var fint. Det tok 10 minutter. Og det var en oppdrettsfisk som har rømt for en måned siden. Ja. Så dette er både en knallgøy fisk å få, en god matfisk, og så er det viktig for miljøet å ta det opp. Så dette er en god gjerning, faktisk. En god gjerning, som vi sier på dansk. En god gjerning. Den fightet veldig bra. Og dette er veldig moro. Og vi er på fyn, og vi koser oss, og vi skal ut og ta flere. Hvor stor er den, tror du? 3-3,5 kilo. Det er ikke dårlig altså. Nei, det er fint. Det er fin fisk. Det er ikke dårlig. Og flott. Flott finner også. Selv om det er oppdrett. Ok, tok på en liten rekeflue. Det var moro altså. På bombarda. Med 5 meter oppheng. Deilig. Forfang. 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 Ja. Nei, det var skøy. Det var godt. Og begynte å ta en til. Og du Martin, nå er det din tur. Da er vi i gang. Det er din første? Min første, ja. Det er vel regnbue, ja. Tøft. Løse skjell. Det er noe hav, det er noe hav. Det er regn. Det er det. Løse skjell på det, det er det. No! Nei! Det er bra. Mister Justein hadde en på først. Ja, du hadde det, ja. Ja, det er 3 kast til. Så det er Christian. Ja. Endelig. Endelig. Det var 2 kilosen. Ja. Er ikke det? Cirka. 2,5 kanskje. Så gøy, altså. Ja. Jeg går på litt action. Vi har slitt noen dager her med å... Ikke helt hadde heller med oss. Nei, kan godt si det sånn. Ja, kan vi så rolig si. 2 dager i Danmark uten fin fisk. Ja, småsei. Og småsei. Det har vært veldig hyggelig å være her da, uansett. Ja, ja, ja. Ja, det er trivelig. Men det blir enda triveligere nå. Ja, det gjør det. Siste sånn. Ja. Det var gøy. Vi må ta noen nærbilder av den. Og hva står den? Det var gøy. Ja, det var tøft. Ah. Det var tøft. Nå ser jeg spotterfisk når jeg kaster til den, så bang. Hvor er det vi er her? Vi er på fyn. På fyn, ja. Noe som heter slipshavn, hvis man kan si det. Ja. Det kan være veldig godt. Det blir på Østfyn da. Så hvert stor 4 uker siden. Det var et utslipp på etter en storm da.
Ja. Slår ut cirka 1 million, cirka 1 million i hele Danmark, både fra 2 til 5 kilo trekbøyre. Så det er det vi prøver å fiske opp nå. Gå fiske, altså, Martin. Fast food, fast fish. Det, jeg ikke noe glad i sånn. Nei. Eller jeg mer slow food. Det. Nei, jeg har ikke knekket koden på oppdrettsfisk, altså. Det var ikke så vanskelig å knekke, men vel, Tommy? Nei, jeg synes det var lett det. Ja, men jeg fisker etter sjøret. Har du knekt den da? Der, Nei, har du knekt sjøret-koden da, Martin? Sjøret-koden har knekt masse. Hver dag. I dag? Nei, vi har bare fisket i oppdrett. Se den der oppdrettsstanden da. Der var den, Martin! Yeah! Endelig! Det er seg! Ja, liksom! Å, du! Å, herre! Det er ikke han her! Jeg ligger mye bedre å fiske torsk, for det får du bare rett inn. Mye ekstra arbeid med dette. Her var han, Martin. Endelig. Ja, fin, han var feit. Ja, altså, det var ikke akkurat noen skiftnøkkel. Det må jeg si. Det er god vekt, han, altså. Det er gøy. Liten mikroflue. Deilig. Bra fortjent, da. Ja, jeg jobber for den. Det er litt kaldt i dag. Du, jeg kan ikke telle tæra min lenger. Nei.